Ja, ja. Visesong til fattig mann. Fattig. Jeg så han i sida. Så han i sida. Han var, nei, det var fattig. Han var så lus fattig. Nei, nå var det kant. Det er ikke så eldig. Han var fattig. Jeg sa, stakkars jævel. Ja, han var fattig. Ja, men det er bare å gå på sosialen, så får du de penger. Jeg visste ikke hva jeg egentlig skulle gjøre. Hva skulle du gjøre? Hva skulle jeg gjøre? Hva skulle andre gjøre? Ah, stutt. Skammer! Er du ville? Yo, play a studio, man! Yo! Ok, gutta! Be ready for shit! Check it! Yo! Yo, I fight fattig faen med forbanna stygg avatar. Får gratis partybriller av en knust minibar. Jeg stiller med pillerus og lada pistol. Dette blir en nedtur som skuffer folk fra Idol. Best denne skada fitta lytter. For uføre trygde gutta, de blir fista med krykker. Gi blodig oppstøt i dine retninger. Som å face en sverdsluke med brekninger. For alle se på når jeg spytter hot som geiser. Hørt av flere nøtter i kjeften enn flyreisende. Nei gutta, slutt da, for dette går nok scheiss. Som å gi XL TV Thoresen bakover sveis. Sexlek for deg, jeg med plastikvagina. Holder tekstkvalitet som leker lagd i Kina. Cashless for beina, fjerna i en kjøttkvern. Og gir deg gratis svømmetimer i et dødtjern. Dødtjern! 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 Så tar dere pitch.